Ja, Kjell, hvordan er det å kunne få plassere bena sine på trygg grunn igjen? Ja, det er en glede og en frihet, så det er jeg takknemlig for, virkelig. Hva var det? Han vet jo ikke hva frihet er, vet du, å sette pris på det egentlig. Mange ganger før man har vært innelåst og kommer ut, da får han oppleve at man blir så takknemlig. Det er helt klart. Hva var det som egentlig skjedde? For cirka et år tilbake, så ble jeg arrestert. Og det er for en boklett som heter Veien til Gud. Og da ble jeg stilt for retten, men jeg blir også da frikjent. Men det som skjedde da, det var jo det når jeg kom nå, så var ikke dette helt ferdig, så de tok arrestert meg med det samme, så jeg måtte jo sitte på flyplassen hele natta og ble ført til et flyktningemottak egentlig der og arrestert som en kriminell. Hvordan er det å oppleve det stedet å være som en kriminell? Det er ikke behagelig. Og spesielt når du har reist en hel natt og må bare bli satt på en stol, og vet du, de sa jo ikke hva det gjaldt, for jeg bare tenkte jo at den saken var ferdig. Og så ble jeg ført til det, som sagt, flyktningemottaket, hvor det lå en hel del mennesker på madrasser og ventet på om de skulle få komme inn til nasjonen Jordan. For Jordan har jo et kjempetrykk, fordi at det er jo 1 million flyktninger som har kommet inn. Så det var trist å se. Men jeg var jo der, og skulle jeg på WC, så ble jeg jo en politimann som måtte følge meg, så jeg var en veldig farlig kar. Ja. Men så ble jeg ført til Amman, og da tenkte jeg at nå begynner vel å lysne. Nei, da så gikk vi gjennom det ene kontoret etter det andre. Så skjedde det at til slutt vi kom til, for å si det sånn, det indre fangerom, altså da hadde det bestemt seg for å arrestere meg og sette meg i lås og slå. Og det var ikke behagelig, de tok jo pengene og alt jeg hadde. Da fikk jeg først vite, etter så lang tid, at de ville ha 10.000 kroner, ca. 90.000 kroner, for å sette meg fri. Og da hadde jeg kontakter utenfor, og da begynte de å jobbe med at de kunne klare å confirm det, og at de kunne komme ut. Så sånn var det. Men jeg ble satt i en celle da, hvor jeg fikk en gummimaler og sånn, og ulltepper, og det er jo et kultursjokk, vet du, vi som er vant med rene sengklær, og i god seng, og bortskjemt, hva? Ja. Det er litt av en behandling. Så jeg kom sammen med 7 andre der, og de fleste var jo muslimer og ba, og jeg var jo der også, så det vi hadde jo, etter hvert så kom den hellige ånd sterkt der. Saken er jo det at det er vel hundrevis i Norge som har bedt for meg, så den siste dagen der så ble jeg båret opp av bønnen, og så bønnens kraft er utrolig sterk. Så det ble en atmosfære i den cella, og jeg ble kalt Mr. Kjell, her. Så sånn var det, så jeg hadde jo regnet med at jeg kanskje måtte bli der et par døgn. Men de jobbet da i kulissene i menigheten når de visste at jeg var der. Så klokka 10 på kvelden så kom de og sa at du kan komme ut, og så visste de at det var noen som hadde da står bak disse 10.000 jediene, og så var det en politioffiser som det har med kontakter å gjøre, som ikke hadde egentlig autoritet til å løslate meg, men han gjorde det, og jeg var jo veldig glad for det. Så da jeg kom på hotellet mitt med rene senklær og fikk dusja, så vet du, når du har vært i klærne dine et par døgn, så var det nesten som å komme til himmelen. Så jeg hadde egentlig ikke lyst på å sove, fordi at jeg syntes jeg var så takknemlig både til Gud og forbedrende, og ikke minst familien min, som har stått bak, og det lå mye på hjertet mitt, fordi det er jo lett for at frykt kommer inn, ikke sant? Ja. Men fikk du inntrykk av at de var ute etter pengene dine, eller var det at de var skeptiske til at du forkynte evangeliet? Altså det er denne boka da som forteller klart hvor man blir født på ny. Så det er det som var anklagen, og da hadde de satt opp bota på det så høyt de kunne, tror jeg. Så det var grunnlaget til det. Ja. Jeg fikk jo igjen pengeboka mi og mobiltelefonen min, og det var jo politioffiserer og sikkerhetspoliti når jeg kom ut, og spurte meg å få be for dem, og det gjorde jeg, og Guds velsignelse kom over dem, og de følte at de var glad for at jeg fikk lov til å komme ut, så
Det var en god avslutning på det. Mm. Så dagen etterpå så hadde jeg nesten lyst på å dra tilbake der og hilse på vennen min i cella. Men da sier pastoren, og nå hadde jeg fått en advokat, og hvis jeg drar dit så igjen, så kan jeg bli arrestert. Akkurat. Så det ble ikke noe av. Men Nelion virket på dem, det jo helt klart. Hvordan var det å oppleve det, jeg holdt på å si, apostelgjerningenes muligheter på nytt igjen? Ja, det er... Saken er jo den at det er jo i den kristne verden i dag, hvor det er vekkelse, er det jo mange som faktisk blir martyrer, mange sitter i fengsel. Det er jo så ukjent for oss egentlig. Men det var ingen behagelig opplevelse. Det var det langt ifra. Men det var en opplevelse av takknemlighet når du får se hvor godt man har det selv. Og takknemlighet til Gud at den får lov til å bringe verdens beste budskap som evangeliet er. Og det er trist med oss mange ganger kristne i Norge, også frykt binder oss. Mm. Og i stedet for å kommunisere og hjelpe mennesker til frelse er viktig. Og saken er den at vi preker jo ikke mot noe, men Gud er for deg, og vi har jo jobbet her nede i 15-17 år, jeg, og velsigner menneskene og formidler kunnskap om og den som tar imot Jesus, han blir Guds barn. Det er så enkelt. Og det kostet jo Jesus alt, men for oss er det en gave. Mm. Så det var jo her det begynte å virke her nede, her en velsignelse. Det er helt klart. Men hvordan ga det deg mange muligheter også til å si noe om Jesus der nede hos dem, eller? Ja, i cella var det ingen som kunne, ja, de var jo så etter sikkerhetspolitiet, vet du, men det var... Og den boka mi, vet du, det var vel flere av disse offiserene som bokletten som leste den, så nei da, så det gikk greit uten noe problem. Det gjorde det. Og nå da, hva gjør du nå i de nærmeste dagene? Ja, altså da, det var søndag, så talte jeg menigheten i to møter i Amman. Det er jo vekkelse i den menigheten jeg har vært i flere år, hvor mennesker kommer til troen, og det er mange mennesker. Man regner jo med at i de siste 2-3 årene, at i Jordan har det kommet en cirka 20.000 muslimer kommet til troen på Jesus. Det er jo vekkelse. Kanskje i Syria, det dobbelte. Der har vi jo virket i mange år, i Libanon og så videre. Så nå har vi, jeg hadde jo program, og jeg er i Israel nå, Jerusalem, så hilser Shalom fra Jerusalem, og skal ha møter torsdag og fredag, og har med meg en god medarbeider her som heter Per Rønovde. Så vi skal da gå i morgen ned til Larstad, i en messiansk menighet, og tale der. Men har dette satt noe, skal vi si, skrekk i kroppen din, sånn at du legger bånd på deg på noen måte? Det er egentlig et godt spørsmål. Jeg var jo forsiktig, for saken var jo ikke ferdig, ikke sant? Mm. Så jeg måtte jo være litt, forsiktig når jeg var på hotell igjen. Vi har jo ikke vært ute i gatene for så vidt å evangelisere med på hotellene, internasjonale hoteller, så har vi delt evangeliet og bedt med mennesker og i år etter år uten at det skjedd noe. Men nå var det altså, det var den utfordringen vi fikk. Mm. Men du oppfordrer likevel, vær frimodig, det er det du sier. Ja, altså jeg sier det, men det er Bibelen som sier det. Det står jo at frimodighet er stor lønn, ja. Og det er på tre forhold vi skal være frimodige. Vi skal være frimodige innenfor Gud og ta imot bønnesvar, frimodighet innenfor mennesker, at vi skal ta imot Jesus, og frimodig overfor djevelen, at vi kan få lov til å stå fast i troen. Så det er Bibelens klare ord. Og det siste Jesus sa, det var jo det på Oljeberget, apostelgjerningen 1:8, at dere skal få kraft til å være mine vitner. Jerusalem, Judea, Samaria, ikke sant? Og denne kraften er Guds kjærlighet og nåde til å nå mennesker. For det er ett språk alle mennesker forstår, og det er kjærlighetens språk. Det forstår fangene, det forstår kongen, det forstår presidentene. Og du forstår, vi er glad i dem, og så har vi verdens beste budskap, og derfor kan vi jo ikke tie om det vi har sett og hørt.